Jaså, jaså, så jeg, blitt, jeg skjønner at jeg har blitt lurt nå. Kommer fra Viken idrettskrets, ja. Det er frivillighetens år i 2022. Ja. Så heder vi ildsjeler som vi kaller for gullvafler, ja, hver måned. Du har jo sendt inn en kandidat. Men vi er jo her for å hedre deg. Oh. Det er jo du som er vår gullvafle i september. Oh. Vær så god, gratulerer så mye. Tusen takk. Jeg lover å glemme det. Ja, nå er det lov å glemme. Ja. Nå lurte du meg godt som felt. Altså, det er smarte disse folkene her. Jeg gjør jo dette for at jeg har nytt glede av det selv, da. Det er jo ikke, jeg gjør ikke dette bare for å være snill, men det er mest for å være snill, da. Det er klart det. Jeg ser jo at jeg er i avgangsklassen. Jeg passer 70, og da gjelder det å få opplært nye. Men jeg er lov å si at jeg kan dele den med hele den dugnadsgruppa. Ja. Hvorfor ble det skøyter? Hva er det som er hovedinteressen? Altså, du er jo selvutnevnt... Sjølvalgt president, ja. Vi har fine titler her, så det er vi gode på. Og så hvert år har vi lønnsforhandlinger. Da går vi opp 100% hvert år. Ja. Så det er gode forhandlinger her. Det er ikke noe streik. Nei. Ikke noe streik.